Previously on the Hubble. Til nå i The Hubble så har vi hatt banker, vi har hatt eiendomsselskaper inne for å snakke om hvordan de jobber med bærekraftrisiko i praksis. I dag så får vi besøk av finansdirektør Trond Stabæk. I ytterste konsekvens da, så kan det være at vi har investert noen titalls eller 100 millioner i en tomt som vi ikke får bygge på. Og da er jo på en måte verdien av det null da, hvis du tar liksom den helt ytterste konsekvensen. I dag så skal vi prate om dilemmaene innenfor bærekraftig og grønn finans, hvilke utfordringer de ser på nå, og hva de skal gjøre for å gjøre det litt enklere å jobbe med dette her i Obos-konsernet. Så følg med på denne episoden her med Obos. I dag er vi så heldige å ha fått med oss CFO fra Obos, selveste Trond Stabæk. Dette her er The Hubble av Telescope, og vi skal se nærmere på hvordan en av de største i eiendom i Norge jobber med risiko, bærekraft og med finansiering. Hjertelig velkommen til deg, Trond, til episoden av The Hubble. Kan du starte med å fortelle litt til å begynne med, bare hvem er du, og hva er det du gjør i Obos? Ja, jeg er Trond Stabæk da, 52 år snart, og er CFO i Obos, hvor jeg da både leder CFO-området og også investeringsdivisjonen, hvor vi har en langsiktig posisjon i noen store entreprenørselskaper, og vi har en finansportefølje, og vi har en oppstartsportefølje. Og så er jeg også eieransvarlig for banken. Så jeg er egentlig bredt eksponert for hele Obos, og har vært der i nå drøyt 4 år. Og bredde og skala, sånt, det er jo også noe som kjennetegner litt Obos. Kan du gå inn på hvor store Obos egentlig er? Ja, vi er jo, altså ut fra balansestørrelse, som CFO-en er opptatt av, så er det jo 140 milliarder, som er et veldig stort tall. Vi har jo en veldig stor bredde i virksomheten, vi har mange divisjoner, så vi har jo som boligutvikling som på en måte er kjernen, og som er det formålet og for medlemmene som eier oss vi skal levere på, og det handler om å utvikle boliger. Vi har en næringseiendomsdivisjon, vi har en bank, vi har en investeringsdivisjon, og vi har en forvaltning- og rådgivningsdivisjon som rådgir og forvalter borettslag på en av medlemmene. Så det er sammensatt, stort, komplekst, og det gjør også at sånn tema som bærekraft treffer oss på veldig mange akser da. Både i mulighetsrommet, men også i forhold til regulering og krav som stilles. Så det er jo et tema som er liksom midt i kjernen av all virksomheten vår, og som treffer oss på veldig mange forskjellige områder egentlig. Hvilke muligheter er det gir dere som selskap, som starter der? Ja, mulighetene er jo mange, spesielt i form av de kravene som kommer, for eksempel energieffektivisering gjør at kanskje mange eldre bygg må rehabiliteres. Vi kan bistå med rådgivning i forhold til kundene våre på hvordan gjøre det på en god måte. Det kan åpne mulighetsrom, at vi kan hjelpe dem med å finansiere via banken vår og så videre. Så at det er veldig mange av aksene som gir en mulighet til å hjelpe kundene våre på en god måte. Og så er det jo det som ledende aktør å gå foran i en bransje er også en viktig del. Vi har jo en størrelse som gjør at alle krav og regelverk har vi på en måte en organisasjon og en størrelse som gjør at det er mulig for oss å håndtere kontra mange av de mindre selskapene. Og da må vi kanskje ta et samfunnsansvar i det og finne den balansen da, mellom hvordan levere på regelverk og finne ut hvordan man kan gjøre det på en effektiv og god måte. Så at vi kan hjelpe bransjen litt på et vis også. Hvilke erfaringer har dere gjort dere opp i det arbeidet der til nå? Hva sa du? Hvilke erfaringer er det dere har gjort dere opp med, på den reisen der, med å imøtekomme krav, for egentlig å gå litt foran? Ja, erfaringen er jo at dette er et område som er i veldig store endringer. Man hadde jo en periode hvor både EU og politikerne fokuserte veldig på krav, høye ambisjoner. Så vi ga en politisk endring i USA, hvor man fikk en president som man kan mene mye og mangt om, som på en måte kanskje dro det andre veien igjen. Så ser du at EU nå letter litt på type rapporteringskrav og formaliteter rundt det, og vi opplever kanskje at man går fra å være veldig sånn regulatorisk rapporteringskrav til mer forretningsnært da.
Og det jo en endring som jeg synes vi som selskap, og jeg synes verden også bør jo liksom komme i det sporet hvor vi gjør reelle ting som har reelle effekter. Rapporteringen i seg selv et verktøy for å drive atferdsendring, men det gir jo ingen effekter i seg selv. Så det å finne det som reelt sett gir gode bidrag da, for kundene våre og for oss som selskap, det en retning som jeg synes vi har gått av, og som jeg synes vi på riktig vei igjen da. I forhold til hva det som forretningsnært for dere som så breie da, når det kommer til å jobbe med bærekraft utover rapportering? Nei, det gjelder jo egentlig ganske mye. Så på finansieringssiden så gjelder det bare både utlån til våre bankkunder, men det gjelder også finansieringen til Obos. Når du tenker på sånn grønn finansiering? Type grønn finansiering. Boligkunder og sånt? Ja. Og så det jo på boligutvikling, hvor du både treffes av liksom regulatoriske krav til bygg, hvordan kan vi nyttiggjøre bærekraftsløsninger på en god måte for kundene våre, men også de kravene som kommer fra myndighetenes side, som på en måte drar kost og drar kompleksitet, og så må vi finne balansen i det. Så har du det andre elementet som går på tomte, og det her med biologisk mangfold og natur. Så har vi en tomtebank som investert i for lenge siden, og på deler av virksomheten vår, som Blokk Vatne for eksempel, så man eksponert i områder hvor det et mye større tema i dag enn hva det var for 10, 15 og 20 år siden. Så det påvirker jo muligheten til å utnytte kanskje noen av tomtene, og det blir en vurdering av det dilemmaet mellom å ivareta de bærekraftsmålene og det å nyttiggjøre tomtebanken vår. Da. Så det egentlig det ikke så mange fasetter av det her som ikke treffer oss på en eller annen måte. Nei, stemmer. Litt nysgjerrig på hva gjør det med på en måte de finansielle prognosene når dere oppfatter sånne typer risikoer om at dere ikke nødvendigvis får utnyttet de tomtene som dere hadde tenkt? Jobber dere noe med det? Altså, i ytterste konsekvens da, så kan det være at vi har investert noen titalls eller 100 millioner i en tomt som vi ikke får bygge på. Og da jo på en måte verdien av det null da, hvis du tar liksom den helt ytterste konsekvensen. Og sånn det jo med investeringer generelt. Uansett hva du investerer, så det alltid en risiko i det. Men det var jo et tema som kanskje ikke da stod så langt fremme i kravene når du gjorde den investeringen for 10 eller 15 år siden for eksempel. Så den reelle risikoen der jo i ytterste konsekvens at den tomta ikke har noe verdi i forhold til utbygging da. Men det må vi leve med. Ja. Sånn det. Stemmer. Det ganske lange briller da, når dere investerer med den horisonten der. Ja, det veldig lange briller. Altså, hvis du ser på utbygging på Fornebu for eksempel, så snakker du om 10 år fra du investerer i tomten til du skal liksom være ferdig med å utvikle området. Så det jo veldig, veldig lange briller og veldig kapitaltung virksomhet på den siden. Så det klart da må du ha robusthet nok til å stå gjennom alle de utfordringene som kommer underveis da. Ja, riktig. Jeg ser for meg det utfordrende for noen som så brede og så store så dere med også å prioritere den forretningsnære, hva som forretningsnært når dere jobber med bærekraft. Hvordan konkret dere organisert for å jobbe med det? Ja, vi har jo en sentralisert funksjon på bærekraft. Men jeg opplever jo, og veldig glad for at vi har både en leder via Birgitte Målstad på det området, som opptatt av hvordan skape verdi for linja. Så for at det skal være forretningsnært, så må du matche liksom det fagområdet da, med linja sine effekter. Og det opplever vi at vi gjør på en god måte, sånn at vi flytter oss liksom tettere og tettere på hva det som reelt sett kan påvirkes i byggeriet vårt. Da. Altså hvordan kan vi redusere materialbruk, hvordan kan vi få til bedre energieffektivitet og så videre. Og det gjør at du får de faglige ressursene sammen med linjas operative modell. Da får du størst verdi, og det der vi må skape verdien. Så jeg synes vi har gjort det på en veldig god måte, og har en veldig god oppsett, hvor du får kombinert det her med faglig kompetanse, med en forretningsnær modell når vi driver prioriteringen. For det her området jo fullt av dilemmaer, og det finnes ikke alltid en svar på løsningen, og da må du prioritere innenfor liksom, hvor det du legger trykket, hva det som gir mest effekt.
Du kan si Obos' formål i det store og hele jo å skaffe boliger til medlemmene, og et element i det å gjøre det på en måte hvor det blir best mulig løsning, men også ivareta en pris og en boligprisutvikling som matchende. Og veldig mange av de kravene som kommer driver jo også kost. Og da må vi sørge å finne den prioriteringen mellom å ivareta krav, ta samfunnsoppdraget seriøst og finne gode løsninger, men samtidig også ha kunden i mente da, i forhold til å ikke dra i vei kostnader som reelt sett ikke kanskje gir effekter, men som bare gir en økt kost for kunden. Ja, riktig. Sånn at i verste fall kunden og medlemmene ikke har råd til å kjøpe de boligene. Ja, som i ytterste konsekvens, og særlig kan si, i bystrøk som Oslo, så jo prisene høye, og boligprisutviklingen i negativ retning for kundene, kan du si. Da. Og da må vi gjøre det vi kan for å bruke riktige løsninger for å bygge mest mulig effektivt. Da. Man ser jo også at media mer opptatt av, kanskje spesielt opptatt av dere som Obos, siden dere så store, og dere veldig sånn, strukturen med medlemseid og den type ting. Man ser jo at media retter søkelys ofte mot store utbyggere som dere når det kommer til natur og risiko knyttet til det. Hvordan jobber dere med omdømme der, og det noe dere kvantifiserer på et vis? Ja, vi gjør jo på en måte løpende undersøkelser også for å liksom teste vårt omdømme opp mot resten av selskaper i Norge og så videre. Så det følger vi ganske tett og opptatt av det. Både fordi at vi som størrelse blir eksponert, men vi har også en samfunnsansvarsrolle i forhold til at vi medlemseid og den store aktøren vi i et viktig segment, og ivareta det på en god måte. Så det liksom ofte en del av vurderingen vi gjør, jo liksom, hva har det her å si for omdømmet. Så vi skal jo på en måte gjøre ting som vi kan stå inne for, og det jo veldig lett å havne da på feil side av det, fordi du som stor aktør også har både andre briller og andre forventninger til deg. Så det en viktig faktor. Og da, noen ganger så kan man jo si at jo, hvis vi følger lovverket til punkt og prikke, så kan vi si at ja, da har vi gjort alt vi kan. Men jeg tror vi som aktør og selskap opptatt at vi noen ganger må si at jo, men vi gjør mer enn det. Det ikke nok i seg selv. Men når vi skal gjøre mer enn det, så vi opptatt av å prioritere ting som vi også kan stå inne for gir reelle effekter, og ikke liksom noe symbolpolitikk i seg selv. Vi må finne de løsningene som faktisk bidrar til gode løsninger for kundene våre. Ja, riktig. Og da vi litt sånn inne på prioriteringene og dilemmaene som vi var kort inne på før. Har du liksom et sånn konkret eksempel på et dilemma knyttet til dette som dere har jobbet med i Obos? Ja, et dilemma jo på en måte hvor langt drar du bærekraftinvesteringene i forhold til kost kontra hva det gir. Fordi at jo mer miljøvennlig så kan jo kundene da få tilgang på grønn finansiering, ikke sant? Men hvis det du får tilgang på i grønn finansiering vesentlig mindre enn det koster å liksom gjøre det ytterste grepet på bærekraft, så det et dilemma du må liksom gjøre en vurdering på. Da. Og det har vi jo hørt fra mange av de andre bankene vi har snakket med på The Hubble også, at det ikke så veldig mye å vinne på grønn finansiering helt ennå. Jeg regner med det i tilfelle hos oss. For meg så det jo litt sånn at det som gjøres nå jo en prioritering av margin i bankene. Altså du gjør grønn finansiering litt billigere, men den avstanden ikke så veldig stor. Og det ser vi jo på vår finansiering som Obos på fremmedfinansieringen også, at grønne lån, ja det billigere, men det ikke nødvendigvis så veldig stor differanse. Og det handler jo egentlig om at kapitalkravene til bankene jo like. Så fra regulatoriske myndigheter så det ikke noe skille i kapitalkravene på grønn og brun finansiering da. Og det gjør jo at du må prioritere pris på lånefinansieringen ut fra å prioritere margin og tilbudet. Hvis du hadde fått en endring i det regulatoriske, da, hvor du enten ble liksom straffet for det andre eller premiert for grønn finansiering i kapitalallokeringen, så ville jo kanskje den prisdifferansen vært større. Men det jo ikke noe... Og da går du forbi de der bærekraftsreguleringene som CSRD og forbi litt taksonomi og sånt også? Ja, da ser du på en måte på kapitalkravene til bankene, at hvis de blir lavere, så kan du jo på en måte i realiteten ta en litt lavere pris, fordi du må sette av mindre kapital for å gi det utlånet da.
Men det jo ikke noe som tyder på at man går i den retningen, men da vil du kanskje fått en større differanse potensielt da, i kundens prising igjen. Så gå litt tilbake til dilemmaene igjen. De dilemmaene på en måte knyttet til, bare for å oppsummere, hvis dere gjør mye miljøtiltak som utløser grønn finansiering, så kan det være bra, men kosten kan allikevel bli for stor sammenlignet med det å hente på grønn finansiering akkurat nå. Ja, riktig. Andre dilemmaer som på en måte kan danne et bilde av hvordan utfordrende det å jobbe på den måten. Jeg tror, altså for meg så liksom hele bærekraft, og hvis man tar liksom, du har både E-en og S-en og G-en i det, ikke sant? Så at vi har jo også et fokus på den sosiale bærekraften i forhold til den type selskap vi som medlemseid og skal ta et samfunnsansvar som utover bare det liksom, forretningsøkonomiske vurderingene vi gjør, så at vi gjør jo mye på S-en også. Og jeg tror det, altså generelt så jo liksom hele området med bærekraft et stort dilemma. Du kan jo ta det her med grønn energi og vindmøller for eksempel. Du kan ta mineralvirksomheten med gruvedrift for sjeldne jordarter kontra å ikke ha gruvevirksomheter i naturen vår. Det jo liksom fullt av sånne dilemmaer som jeg tror gjelder hele det området da. Og det jo knalltøft fordi at i forhold til klimaendringer og alt det som påvirker naturen vi jo alle enige om at vi må gjøre noe. Og så spørsmålet liksom hvor gjør man mest effekt, og hvor prioriterer man da? Både som land, men også som kontinent, Europa opp mot USA. Liksom hvor langt går man i å finne løsninger som fortsatt ivaretar på en måte konkurransekraft og reelle gode effekter også for kundene, da, som til syvende og sist betaler for det på et eller annet vis. Det jo mange som snakker om, altså Trump og hvordan EU har trukket litt sånn i bremsen på bærekraftslovgivning blant annet. Så makrobildet det veldig mange som opptatt av akkurat nå. Hvordan konkret påvirker det liksom det du gjør i jobben din på en hverdag? Altså makromessig så vil jo alt det som skjer på rapportering og regulatoriske krav treffe oss, og veldig mye av det bestemmes jo utenfor Norge. Hvis vi skal være liksom ærlige på det, så jo gjennom EØS-avtalen så det jo EU som setter en god del av rammebetingelsene på det her. Så det jo viktig for min rolle og oss som selskap å følge med på hva det som gjelder i dag, men ikke minst hva det som kommer fremover. Sånn at, som vi snakket om på tomteinvesteringen, så gjør vi jo det i et 10- og 20-årsperspektiv noen ganger. Og da må liksom også ha et bilde fremover da, på hva det som kan komme, som kan påvirke oss. Og så det jo litt sånn i den, jeg synes jo de siste kanskje 2 årene, om vi ser på endringen fra liksom være i et veldig sånn EU-spor på rapportering og regulering og sånn, så går man litt i det andre retningen for å slippe til produktivitet og gode løsninger og effektivitet og så videre. Så det klart at det gjør at det veldig vanskelig å ha langsiktig klare tanker om eksakt hvordan kommer det her til å bli. Ja, riktig. Politikerne, de snur sånn som det, men dere som selskap, Vi må på en måte jobbe igjennom alle de vendingene da, og da tror jeg vi tenker rett i det å gå tilbake til å si liksom, ja, men hva gir forretningsmessig verdi, og hva gir forretningsmessig logikk å gjøre? Og så må du holde det opp mot liksom, å gå langt nok til at vi også driver på en måte en bærekraftig utvikling, ikke sant? Og det jeg opplever at vi gode på å finne den balansen, og opptatt av å finne den balansen. Og det jo at du kan stå gjennom syklene på en måte som gjør at du gjør de fornuftige grepene til enhver tid, og så må vi klare å ha et langsiktig perspektiv. Hvis det noe som ligger der fremme som vil bryte med hele forretningsmodellen, så liksom det viktig å ha et øye på, men litt sånn som på strategi, så jo ikke det å putte bærekraft foran tiltaket i seg selv, det ikke viktig. Det jo tiltaket og hva det gir av effekt som vi opptatt av. Og da må vi kanskje ta noen bett, og vi må kanskje som stor aktør også tørre å ta de langsiktige sydene, uten å vite helt hvordan det politiske landskapet eller det regulatoriske landskapet helt eksakt blir da. Så ikke så blir man litt stående litt stille og vente på at det store nirvana skal komme, og så det et komplekst område hvor ingen egentlig vet helt hvordan vi skal gjøre det på best mulig måte. Ja, riktig. Så det blir
man puttes jo i en liten sånn, kanskje i en sånn liten sånn skvis, fordi de aller fleste er jo veldig opptatt av å være ambisiøse på bærekraft, men man ser at de som kommer med rammebetingelsene, de vakler litt. Så da blir det også på en måte en slags sånn risiko hvis man investerer mye i det, rett og slett. Ja, og taksonomien er jo et eksempel på det, hvor alle er enige om at det ligger jo klare føringer i taksonomien, og at det blir et virkemiddel som kommer til å liksom påvirke valg og så videre, men samtidig så er man litt usikker på hvor det helt eksakt kommer til å lande, og hvor eksakt det blir kravene, og hva er effekten av å være compliant kontra ikke compliant og så videre. Så det er jo mange dilemmaer i det som jeg tror vi ikke vet svarene, og det er jo mulig å lage et konkret svar på også, men det gjelder jo for meg, liksom, hele det å drive virksomhet da, har jo den type både dilemmaer og usikkerhetsfaktorer i seg, så når vi gjør en investering i et selskap eller et oppkjøp, så vet jo ikke da heller eksakt hvordan alt blir. Og litt sånn er det med bærekraft, at vi må leve med den usikkerheten, men med en klar retning om at det her er prioriteringer hvor vi må gjøre noe for å få til det verden trenger da. Og da er vi inne på liksom hvor raskt alt endrer seg her, og bærekraft har poppet opp som en ny sak som man også må navigere i og endre seg gjennom. Sånn som egentlig det er med alt man driver med når man driver virksomhet. Det er jo å navigere gjennom endring i en investering, eller med ansatte som man får med, eller et eller annet sånt. Hvordan har din rolle utviklet seg de siste årene som CFO med dette her da? Det må jo ha vært ekstremt mye å ta tak i. Ja, du kan si kompleksiteten øker jo da, og påvirkningen på bredden i hva du skal håndtere øker. Og så har nok jeg vært litt sånn som CFO helt siden jeg ble det første gang jeg var 33, så har mitt eierskap til rollen vært bredt. Altså jeg ønsker å være nære forretning, jeg ønsker å være på en måte i verdiskapnings... Jeg har aldri vært en sånn tradisjonell revisor-økonom. Så at jeg har levd egentlig veldig mye i den rollen som strategisk rådgiver, jobbet tett med konsernsjefer på liksom styre virksomheten. Og da blir det på en måte ett element til inn i det. Men det er jo litt av det jeg synes er fantastisk morsomt også med rollen, at det ligger et veldig stort spenn der du kan ta hvis du vil, og jobbe sammen med forretningsområdet og linja på å liksom gjøre det grensesittet mellom strategiske valg, finansiering og god drift. Da. Det er jo liksom det hjertet mitt pumper ekstra når vi kan være i den aksen. Ja, spennende. Men hvis vi liksom retter blikket litt på bærekraftsiden, da, altså, var det noe som helt tatt var på agendaen for 10 år siden, for eksempel, for CFO-er? Nei, jeg tror, altså, jeg begynte å bli så gammel at jeg husker mye lenger tilbake enn 10 år. Da. Ja, jeg forstår det sant. Men jeg tror det, for 10 år siden så begynte det å komme, og så har det jo, i bærekraft, da, så er jo, liksom, hvis du tar ut klimadelen, så er det liksom en ting som kanskje har kommet mye sterkere. Mens du hadde jo da et større sånn ESG-fokus, begynte å komme ganske tidlig. Så ble det drevet av liksom governance, og så kom det social responsibility og litt mer ut det, og like muligheter mellom kjønn og alt det her sånn. Og så har kanskje klimadelen av bærekraften kommet veldig mye sterkere de siste årene, da. Også fordi at verden har endret seg med klima, rett og slett, og det fokuset har kommet høyere på agendaen. Så det er en sånn gradvis utvikling, vil jeg si, hvor den delen av det har kommet mye, mye sterkere de siste 5 årene. Er det noe som går igjen fra når på en måte de andre elementene i S-en og G-en kom inn tidligere, som du også ser til stede på miljøbiten? Eller? Jeg tror hvis jeg skal liksom løfte liksom det store dilemmaet i det, så er det veldig mye prioriteringen mellom ren lønnsomhet. Altså, går du kun etter den profitten, eller måler du et selskaps verdiskapning også i bredere perspektiv, da, hvor du også har med liksom samfunnsdelen, og hva slags rolle skal man ha. Og OBO som selskap og konsern er jo veldig satt opp for at vi skal ivareta den bredden. Vi må ikke tjene den siste krona, vi skal ivareta et større perspektiv enn det. Så vi har egentlig operert sånn lenge, men jeg opplever kanskje flere selskaper er opptatt av å synliggjøre hva gjør de i et større verdiperspektiv enn bare finansiell lønnsomhet. Da.
Så det jo kanskje den endringen hvor det her med både altså totale ESG gjør at selskapet blir opptatt av i en større bredde av hva betyr det å skape verdi, og for hvem. Den andre biten jo, hvis du ser på det å rekruttere nye ansatte for eksempel, så jo fokuset blant de unge nå annerledes enn hva det var for 20 og 30 år siden. Så den delen av verdiskapningen og den delen av selskapets strategi blir sett på med andre øyne og med viktigere prioriteringer av de som skal inn i selskapet som nyansatte, blant de som yngre i dag. Så det sånn, det på en måte en driver som gjør at du som selskap kan ikke liksom neglisjere det området og si at ja, men det ikke viktig i det hele tatt. Da mister du ut på en god del ting, både som samfunnsøkonomisk, men også i forhold til å tiltrekke deg arbeidskraft. Ja, riktig. Miste tilgangen på den råvaren, måte kan man si, med mindre man har som strategi å være en eldre gjeng som sitter og sier det. Da får du jo på en måte et verdigrunnlag som annerledes, men som likevel kan jo kanskje være lønnsomt, men ikke nødvendigvis langsiktig. Da. For å oppsummere litt, så ser vi jo at det fullt av dilemmaer her. Bredden deres gjør at dere treffes på veldig mange ulike måter. Vi fokuserer på det som forretningsnært. Det noen andre ting som på en måte veldig viktig å få fram her? Jeg tror det liksom hovedessensen, og veldig liksom det forretningsnære synes jeg viktig uansett. Da. Og det her bare et element i det å prioritere som et selskap, hvordan bruke ressursene på en god måte. Og så det jo sånn, i alle sånne endringer så kan man jo kjempe imot, eller du kan være med på en bølge og finne det konkurransefortrinnet og den muligheten som ligger i det. Og jeg liker jo best å være i det mulighetsrommet og si at jo, men her finnes det faktisk også oppsider og muligheter, og ikke kjempe imot da, men finne den gode løsningen, hvordan vi skal bruke det mer enn å si at nei, det her bare noe tull. Ikke sant? Vi liksom forbi det punktet hvor det mulig å si. Og det jo sånn i norsk altså vi kjempet jo mot V-stilen i hopp for eksempel i mange år, ikke sant? Og skøyting på ski. Ja. Til slutt så måtte vi jo bite sure epler og si at jo, men utvikling går fremover, og det her jo bare et eksempel på at utvikling går fremover, og så må vi finne de gode løsningene, altså hvordan bruke det på en god måte. Det liksom det viktigste mindsetet, tenker jeg. Som forretningsnære, og som gir dere faktisk verdi for det dere skal. Ja. Både verdi for selskapet som sådan, men også for våre medlemmer og kunder. Da, ikke sant? Jeg utfordrer litt på det der med, hvis man går til ren profitt, og så har man et litt sånn større perspektiv, med fare for at det kanskje blir litt for konkret igjen nå, da. Men noe av det taksonomien ville, var jo på en måte å kunne klassifisere hva grønn profitt, og hva på en måte brun profitt. Men vi har ikke kommet der helt ennå, eller? Altså, i utgangspunktet så blir jo det en sånn selektering som på hvert enkelt investering så kan du liksom tvinge fram den løsningen. Så skal du bygge et nytt bygg for eksempel, så kan du jo liksom si at ok, men vi legger oss på den grønne siden for det gir rett løsning totalt sett. Hvis du ser på bransjer da, så kan du si at du skulle gjøre det i ytterste konsekvens, da, så skulle du ikke finansiert oljevirksomhet i det hele tatt. Liksom. Du kan si, ja, i hvilket perspektiv det fornuftig? Det fornuftig å dra det i den retningen over en 20, 30, 40, 50 års periode, eller skal man gjøre det fra dag 1? Eller liksom, da kommer de helt inn i andre dilemmaer. Så jeg vil jo si at taksonomien virker som en retning og en liksom prioritering og et fokus. Men selekteringen jo ikke så svart-hvit ennå som gjør at du alltid havner på at grønt riktig løsning og brunt feil løsning. For meg det mer nyansert. Som det meste andre i forretningslivet så det veldig sjelden at sånne ting helt svart-hvite. Ja, det riktig. Godt oppsummert. Litt sånn på, ikke akkurat motstand mot dette, men det sies jo ofte også at eiendom en konservativ bransje. En del har kanskje litt sånn stritter litt sånn imot endring. Det noe du kjenner deg igjen i, eller liksom ser fra andre deler av bransjen? Ja, jeg tror sånn generelt så det jo en skepsis til endringer ofte, uansett nesten hvilken bransje, og så det
er jo hyppigheten av endringer I noen bransjer er mye høyere, sånn at du på en måte du dør fortere hvis du ikke er med. Men jeg opplever at rundt det temaet her så er det stort fokus og stor vilje og kraft I å gjøre riktige løsninger og riktig utvikling. Så jeg opplever ikke at vi som bransje liksom kjemper imot, men man er kanskje opptatt av å prioritere rett da, og det er vanskelig å vite liksom, hvilken grøft skal du gå I liksom, de løsningene, hvor langt skal du dra strikken, og det tenker jeg på noen måte en litt sånn sunn skepsis også da, fordi at man kan gå liksom all in, og da kan det gå ordentlig skeis også, ikke sant? Så det er en naturlig prioritering, men jeg opplever at fokus er ganske stort på å finne gode løsninger rundt det her, også I vår bransje. Absolutt. Hvor er det, og det deler jeg egentlig, altså det er ekstremt mange som er opptatt av og er ambisiøse på målene sine på bærekraft, men det er jo noe forvirring ute der, og det er jo noe utfordringer. Hva er det du opplever som de største utfordringene sett bort ifra den prioriteringsbiten? De litt mer sånn praktiske utfordringene med rapporteringsbyrden, eller altså, hvor er det? Noe av den praktiske utfordringen er jo liksom hvordan faktisk måle og tracke og liksom og måtte bevise effektene da, ikke sant? Fordi at det krever jo ganske mye detaljer og nødvendigvis ikke på den måten systemene er satt opp historisk og ikke sant? Du skal for å kunne dokumentere det her og rapportere på det så krever det kanskje en helt annen datatilgang enn det som kommer rett ut av boksen I dag. Så det er kanskje det området jeg ser hvor det trengs mest både fokusinvesteringer for å gjøre det på en måte som ikke da drar negativt på produktiviteten, men at du finner gode løsninger på å få fram de faktiske målepunktene da, på at vi får til det vi har satt som ambisjoner. Det er kanskje der jeg ser det er mest å gjøre for å komme ut av Excel-tyranniet da, ikke sant? Og masse manuell rapportering. Hvordan bygger man en effektiv modell som synliggjør de effektene du ønsker å skape, og sier at jo, men det her var målet vårt, nå har vi levert. Der tror jeg det er mye å hente på å gjøre det mest mulig effektivt da. Dere leier av Excel-ark og Word-dokumenter og den type ting? Ja, jeg blir aldri lei av Excel-ark. Noe annet som CFO hadde vært feil? Jeg er mer bekymret for den manuelle inputen I Excel-arket. Altså, det er der du på en måte tar på deg oppgaver som ingen egentlig synes er noe morsomt å holde på med, og det skaper egentlig bare masse manuelt arbeid, og det er jo ikke så veldig. Siste sånn oppsummerende sak, prioritering, når spesielt de som kommer med rammebetingelsene vakler litt, er jo helt kritisk. Hvordan sikrer man at man kommer I gang? Hvordan sørger Obos for at dere kommer I gang med det dere skal gjøre på bærekraftsarbeidet? Det handler jo egentlig om ledelse og handlekraft. Liksom det å gjøre valg, ta beslutninger, eksekvere de beslutningene vi tar. Det er liksom det viktigste. Det her analysesporet hvor vi sier om vi tar en runde til for vi er ikke helt sikre, liksom, da står det stille. Og der opplever jeg at liksom, vår evne til å gjøre det er god. Så vi tar de valgene vi tar, og så får vi stå for det. Og så gjør vi analyser og gode vurderinger, men det viktigste er jo faktisk å faktisk gjennomføre ting. Da. Det gjelder jo generelt egentlig I forretningslivet, synes jeg. Det kan jeg skrive under på som gründer av Telescope I hvert fall. Så bra. Bra. Jeg tror vi runder av der egentlig, men tusen takk for praten, Trond, for at du kom innom og delte Takk for at jeg fikk komme. Erfaringene fra Obos. Tusen takk skal du ha. Nok en gang så sitter vi her med et eiendoms/finanskonsern som peker på at måten politikerne legger fram bærekraftslovgivning på skaper en enorm uforutsigbarhet som gjør at selskapene nå tar et steg tilbake og fokuserer på det forretningsnære I stedet for superambisiøse, offensive, idealistiske bærekraftsprosjekter og bærekraftstrategier. Som gir veldig, veldig mening på en måte, men man skulle jo gjerne sett at det var enda mer futt, enda mer kraft I å få fart på bærekraftsagendaen. Vi må ta en prat med noen som sitter og jobber med denne type lovgivningen her, for dette er noe som går inn I hver eneste episode. Følg med videre på The Hubble, for dette kan bli interessant.